Det drar seg virkelig til kjapt på dette finalebordet. Det har vært mange spillere som har røket ut kjapt, men Stein Olav, du fornøyd med prestasjonen du har levert i 8 Game? Ja, uten tvil. Det første live-turneringen min på 8 Game, så det kjempefornøyd. Men hva du har gjort som har klart å ta deg så langt i et felt uten den live-erfaringen som de aller fleste av motstanderne dine har? Nei, jeg prøver å spille de spillene jeg kan best. Og hvilke er det? Nei, ikke stødd high-low. Den synes jeg vanskelig. Spill det som Rass, det mitt tips. Ja, for så vidt. Men, ja. Men den synes jeg vanskeligst. Men Hold'em og Omaha, det går greit. Hva tar du med deg etter denne opplevelsen av å sitte på finalebord her i et NM i Bratislava? Nei, mye nerver da. Men det bare masse moro, ikke sant? Så det kjempefornøyd. Preger det spillet ditt å sitte på et TV-bord og vite at de der hjemme også kan se kortene dine? Nei, det gjør det ikke. Nei, det spiller ingen rolle for meg, nei. Jeg spiller som jeg pleier å gjøre uansett. Gratulerer med en fantastisk prestasjon. Tusen takk for det.